En god applaus. Why don't you begin, Jan? Okay. Yes. Norwegian. Okay. Ja. I løpet av de siste 13 månedene så har vi altså hatt 3 hovedrapporter som har blitt lansert fra IPCC. Arbeidsgruppe 1 som handler om det naturvitenskapelige grunnlaget, arbeidsgruppe 2 som handler om effekter og tilpasning, og arbeidsgruppe 3 som handler om hva vi kan gjøre av utslippsreduksjoner. Og dette er gigantiske rapporter, tunge, og Karen, kanskje du, hva har du I vesken? I carry these with me everywhere I go, and they're heavy, and they're really difficult to read, so I think that probably the nicest thing about the synthesis is that it's short. Så vi har 3 sånne, og da er det en god grunn til å prøve å skrive dette sammen, fordi det er også 3 forskjellige tilnærminger og forskjellige områder av det komplekse klimaproblemet som omhandles. Så synteserapporten er veldig viktig for å smelte dette sammen og gjøre det mer tilgjengelig for brukerne. I think it's important to also say that a synthesis isn't just a cut and paste from the summaries of these reports, but it's also pulling out something that's bigger and doesn't come out when each group works alone. Og det er en lang prosess fram mot synteserapporten. Her ser dere alle 4 rapportene. Først de 3 delrapportene, hvor mange forfattere som har vært med, hvor mange land som har vært involvert, eller hvor de kommer fra, og hvor mange kommentarer vi har mottatt underveis. 54 677 kommentarer fikk vi til arbeidsgruppe 1. Og vi besvarte alle kommentarene skriftlig, og de ligger på nett. Og lignende for de andre rapportene. Yeah, but why don't we get to what the findings of the report actually say? Why don't you start with your vi kan se på det som ligger til grunn. Vi har sett altså en temperaturøkning på 0,85 grader siden 1880 cirka, og de 3 siste 10 årene har stadig blitt varmere. Og temperatur, global middeltemperatur, det er jo ikke det eneste vi er opptatt av. Havnivået, hvordan er det med det, Karen? Well, that's also increasing, and we see the trend, it's already increased 19 centimeters, isn't that right? And that has important implications for coastal communities around the world and small island states, so I think it's not just temperature that matters. Absolutt ikke, og det kommer vi også litt tilbake til. Og det som har drevet dette her, er jo de 3 viktigste drivhusgassene, hvis vi ser på de først, CO2, metan og lystgass. Og konsentrasjonene nå er høyere enn noen gang tidligere de siste 800 000 år. Dette er gasser som er naturlig til stede I atmosfæren, men som altså menneskenes aktivitet har forstyrret. Så de har økt betydelig. Og dette er konsentrasjoner. Kanskje vi skal se på utslipp. Og da kan vi jo se på CO2, den viktigste drivhusgassen. Her har vi plottet det tilbake til 1850. Vi ser hele utslippshistorien. Og det er fossile brensler og avskogning. Og vi ser at cirka halvparten er sluppet ut de siste 40 årene. Så det er veldig sterk økning på slutten. Didn't this graph get a lot of discussion in Copenhagen? And didn't it take us 5 days to agree on it? Ja, det var en del diskusjon om det. Og dette her ble presentert I samme bilde, disse 4 figurene, for å gi et helhetsbilde, sette scenen. Altså vi ser noen vesentlige endringer, temperatur, havnivå, konsentrasjoner, og CO2, som er den viktigste drivhusgassen, som har lang levetid, og det er viktig å forstå hele utslippshistorien, og det som betyr noe for langtids klimaendringer, er kumulative, akkumulerte CO2-utslipp. Så vi ønsket det sammen, og det ble I samme figur. But other gases are also important, as you mentioned, right? Ja, og hvis vi ser på en kortere tidsskala, så ser vi altså at nederst her er det CO2 fra fossile brensler, og så fra avskoging, og så ser vi metan, som kommer den lyseblå, og så har vi lystgass, og så har vi en liten flikk på toppen som er F-gassene. Og dette er altså utslippshistorien siden 1970. Og her til høyre så ser vi at CO2 står for 72%, 10 pluss 62, og metan står for 20% av klimaeffekten fra dagens utslipp. Og da er lystgass 5%, og F-gassene 2,2. Dette er global skala, og dette kan selvfølgelig variere fra land til land. Denne figuren viser I tillegg til sammensetningen og bidrag fra de ulike gassene, så viser den også en annen viktig ting, og det er at utslippsveksten har økt betydelig. Fra 1,3 over perioden 1970 til 2000, og så opp I 2,2% per år
fra 2000 til 2010. Og det en betydelig økning. Og det sånn sett, som vi kommer tilbake til, så går det gale veien. Men dette det vi har sett. Men hva det som årsaken til at utslippene har økt slik? Og da kan økonomene dekomponere utslippsendringene per 10 år. Og her ser vi altså på karbonintensitet, hvis dere ser øverst på legend der. Karbonintensitet i energibruken. Og så har vi neste faktor, den gule, energiintensitet. Og så har vi økonomisk vekst, den blå faktoren. Og så har vi lyseblå, som befolkning. Og da ser vi at befolkningsvekst og økonomisk vekst har alltid vært en driver til utslippene over de siste 10 årene. Vi ser også at økonomisk vekst har blitt viktigere i siste del av perioden her. Og så det en annen ting som verdt å legge merke til, og det den røde fliken der. Først så har vi hatt en avkarboniseringstrend, altså lavere bruk av karbon per energienhet, fram til 2000, og det var noe som bidro positivt, og så switchet den og begynte å bidra negativt, og det på grunn av økt bruk av kull. John, I'm driving now. Okay. Back in Copenhagen, Dr. Pachari put up these things to say we have 9% of the time used up, and we've gotten to 0.6% of the details. And I know you love graphs and things, but I would like to just kind of sum up a little bit and say that what are the sources of all these emissions? And we know that energy production is the primary source of these. 35% comes from the energy sector, 24% from the agriculture, forests, and other land uses, 21% from industry, 14% from transport, and 6.4% from the building sector. It's not a graph, but it's very clear up there. So, yeah, that's... Men det en graf jeg bare må vise, Karen. Og det en graf som vi hentet fram fra dypere lag, holdt jeg på å si, arbeidsgruppe 1, som viser noe om årsaksforholdet og hvorfor vi kan være sikre på at menneskene forstyrrer klima. Her ser vi observert oppvarming siden 1951 og fram til 2010, med usikkerhet. Det den svarte søylen. Og så legger vi på drivhusgassene, CO2, metan og lysgass, så får vi en oppvarming som sterkere enn den observerte. Og her sammenligner vi ikke bare størrelse, men analysen tar også hensyn til mønstre som vi ser når man legger dette inn i modellene. Så det passer ikke helt. Men når vi tar hensyn til andre forstyrrelser, sånn som sulfat og ting som avkjøler systemet, altså vanlig luftforurensning som også påvirker klima, og setter dette sammen til det vi kaller combined anthropogenic forcing, så ser vi at dette passer mye bedre med observert endring, både i størrelse og i mønster, hvis vi går bak figuren. Og det noe av grunnlaget for at vi sier at vi veldig sikre på at det menneskene som har forstyrret klimaet siden 1951. Denne grafen inneholder mer viktig informasjon også, og det at naturlig forcing og naturlige effekter og naturlig variabilitet tatt hensyn til, og på denne tidsskalaen betyr det lite. Så dette her altså grunnen til at vi kan oppsummere litt, Karen? Yeah, I think it's good to... we know that anthropogenic greenhouse gas emissions have increased since the pre-industrial era, driven largely by economic and population growth, as you've shown so detailed in those graphs, and that they're now higher than ever. Og effekten av dette her, sammen med de andre driverne fra menneskeskapte utslipp, altså sulfat og ting som avkjøler, det kan altså registreres gjennom hele klimasystemet, og vi mener at det ekstremt sannsynlig, mer enn 95% sikkert, at det hovedårsaken til oppvarmingen siden midten av det 20. århundre. And I think that's really important because what we're seeing not only that the emissions are increasing, but we're seeing impacts all over the world. Ja, som jeg sa, effektene kan ses gjennom hele systemet, og da snakker vi ikke bare om fysiske effekter, men også effekter på systemet. Yeah, we're seeing consequences from the tropics to the poles on all continents and also in the oceans, including ocean acidification. And we see that it's affecting rich countries and poor countries alike. Everybody is being affected all over the place. And if you go to the next slide, we're also starting to see that patterns of extreme events are changing, including the number of heat waves or droughts, and in some cases rainfall. And we're starting to attribute some of these to human influence on the climate. En ting å relatere det til klimaendringer, ja, men også videre tilbake til menneskeskapte drivere. Og det kan man altså gjøre til en viss grad. And it's not just that, I mean, obviously
you can't say that every extreme event is climate change, but we're starting to see the patterns. And I think that there's a lot of scientists in the room who are actually experts on that. And, Og hva med Norge? Well, we're seeing, ja, vil du fortelle hva vi ser I Norge? Yeah, I wasn't here in July when it was really the warmest it was in 59 years, but we're starting to see patterns in Norway as well. It's quite warm out now. We've seen floods, we've seen changes in snow cover, and connecting the dots and starting to look at the patterns of change, we start to see that it's a systemic change and it matters. Wouldn't you agree? Ja. Men hva med resten av verden? Det lett å tenke på Norge, men vi bør huske på at Norge en del av verden. Og her har vi et kart fra arbeidsgruppe 2, som også ble tatt med videre inn I syntesrapporten, som viser endringer observert I ulike deler av verden. Vil du si litt om den, Karen? Yeah. Well, this was interesting because this was from the Working Group 2 report, and a lot of countries didn't like this map because they said, wait a minute, in Mexico we're also experiencing changes in agriculture, or in Ghana we're experiencing this. So there was a lot of people. The figure is based on the assessed scientific literature showing attribution of impacts to climate change, and we don't have literature on every place in the world. Unfortunately, we need more studies, more research, etc. But what we did then was, if you go to the next slide, we actually just aggregated this to show what each region is experiencing. And when you look at the regional perspectives and put it all together, you see that we are actually accumulating a lot of knowledge about climate change impacts all over the world, and that it's a complicated graph, but you start to see that human and managed systems, biological systems, and physical systems are all being affected to different degrees by climate change. Men hva tenker vi om fremtiden da? Well, why don't you start? What is the prognosis? Ja, altså, hvis vi fortsetter å slippe ut drivhusgasser på den måten vi gjør nå, så vil vi fortsette å se betydelige effekter I systemet. Havene vil fortsette å varmes opp. Havnivået vil fortsette å stige. Det kommer vi litt tilbake til. Og Arctic, vil du si litt om den? Well, we know that the Arctic sea ice cover will continue to shrink and thin as the temperatures warm and as the mean temperatures rise. And we also then know that global glacier volume will further decrease. Og noe som har fått mye mer oppmerksomhet I denne hovedrapporten forsurning av havet. Mye av karbonet som slippes ut, eller CO2, blir tatt opp I havet, og det har gitt en havforsurning. Og det jo absolutt grunn til bekymring rundt det. And we haven't really looked at what the human implications of that are and the social impacts. But the potential impacts of climate change are becoming clear, and the report covers a lot of that, including the severe risk of severe ill health and disrupted lives and livelihoods for many people and groups around the world. We also know, as we talked about earlier, the systemic risks due to extreme weather events, the loss of ecosystem services, biodiversity, and ecosystems goods, functions, and services, which are all really important in and of themselves. But one of the biggest concerns is the risks of food and water insecurity in the future. So all of these different types of impacts combine and affect people together, not in a linear way, but in a non-linear way. And what we know, if you go to the next slide. Hva med mat? Det Here's a graph I can talk about. This is about food production. Den må du forklare litt nøye. Her ser vi altså... I won't do it as nøye as you would do it, but... De varme fargene illustrerer avkjøling. Jeg mener reduksjon, jeg tenker I want to do this graph. Ja, okay, kom igjen. Okay, what we see is the increases based on 1,900 data points from studies of climate change impacts in the future that include adaptation or not adaptation. We see that the positive increases go down over time and the decreases go up over time, especially the big decreases of the darkest color from 50 to 100%. So over time we're seeing more losses than gains because of food production, and we don't have much research on what food production will look like in a 4-degree warmer world. And importantly, food production does not equal food security because it's about access, entitlements, and quality of food as well. Så kan vi tilpasse oss dette her, Karen? That's a good question. Adaptation has received a lot more attention in this report and in the synthesis report as well. We brought a lot of important points. But one of the things that becomes very clear in the report is that although adaptation can reduce the risks of climate change impacts, especially in the near term, there are likely to be limits to its effectiveness, especially in the long term. We also know that some adaptation responses might have significant both co-benefits and synergies with other policies, whether for air, livelihoods, et cetera, but also trade-offs. But
probably the bottom line is that increasing climate change will increase the challenges for most adaptation responses. And that's, I think, something that we really have to take home from this report, is that the timing matters. Men det to strategier vi kan møte klimautfordringen med. Det både tilpasning og mitigation, eller altså utslippsreduksjoner. I think that their complementary policies is really important to stress now. Så alt dette her vil jo avhenge av flere ting, styring på flere nivåer. Vil du si litt om det, Karen? Well, I think that we see that a lot of the same factors influence adaptation capacity and mitigation capacity, and that we know that effective institutions are really key to this, and having the resources, whatever level you're looking at. Men skal vi prøve å se litt på hvordan man har satt sammen mitigation og adaptation, hvordan dette kan fungere sammen? Yeah. Her ser vi øverst da de forskjellige indikatorene for klimaeffekter, fysiske systemer, biologiske systemer og menneskeskapte systemer. Og nederst der så ser vi altså en skisse som viser risikonivå ved dagens nivå, short term eller ny term, altså de neste par tiårene, og long term 2 grader og long term 4 grader. Og Karen, vil du forklare denne skraveringen I forhold til det gule? I think it's really what this graph shows very nicely is that with current adaptation as we have it today, the risk goes out to the very end of the bars. If we increase our adaptation, additional adaptation in the future, we can reduce risk to the solid part of the bar. And so if you think that we can adapt the best that we can, you start to see how the risk differs with 2 degrees and 4 degrees. So why don't we go to the map? Ja, dette da gjort for ulike verdensdeler. Can you zoom in on Europe, maybe? Yeah. Okay, great. What we see here is that the increased damages from extreme heat events and wildfires increases, and that there's a lot that we can do to adapt to it, but still we're getting to be medium to high risks from climate change. And you might want to talk about the other one. 4 grader her sånn uten tilpasning. Leser jeg grafen riktig da? Kan du forklare det? Det bedre enn 2 grader? Well, if we adapted to 4 degrees perfectly and didn't adapt to 2 degrees, yes, you'd have a point there. But the chances that we don't adapt to 2 degrees and then do adapt to 4 degrees is really minimal. And what the report points out is that adaptation is a social process. And so we really have to start looking at the patterns of both with adaptation and without sequentially. Og dette var Europa, men I Asia kan det være mindre og... Yeah, and what this map shows very much is that there are limits to adaptation. When you look at heat-related human mortality in Asia, there's very little we can do to adapt to what is considered to be very high additional risk from climate change. And we see in the polar regions risks for ecosystems, small island risks for low-lying coastal areas. And so it really underscores that it makes a difference whether we're going to a less than 2-degree world or a 4-degree world. Men hva med 2-gradersmålet? Hva kan vi si om det, eller hva sier rapporten om det? Jo, den sier at vi har det som skal til for å begrense utslippene, slik at vi kan holde oss under 2 grader. Men rapporten sier også veldig klart at dette medfører betydelige teknologiske, økonomiske og institusjonelle utfordringer. Hardt arbeid kreves. Og det å utsette tiltak gjør dette harde enda vanskeligere og mer dyrbart og risikabelt. And I think one of the things that came out of the report is that these risks are not different. Yes, it will be challenging, but the risks of the impacts of severe, widespread, and irreversible impacts is at a different scale than the institutional challenges and economic challenges, etc. Men hva det vi kan gjøre da? Hva det rapporten sier om hva vi kan gjøre? Jo, det første for så vidt det opplagte, som vi kjenner godt, som vi har hørt om lenge, altså mer effektiv energibruk. Men også å dreie energisystemet til lavkarbon eller nullkarbon energikilder. Og veldig mye av disse teknologiene eksisterer I dag. We also talked a lot about improved carbon sinks, and I guess you have a lot of knowledge about that, not just afforestation, deforestation, but carbon capture and storage. Ja, så hvis man bruker bioenergi sammen med CCS, eller carbon capture and storage, så får man altså negative utslipp, og det det som kanskje skal til hvis vi somler. Så da må vi ta oss veldig inn. Og det siste punktet der, vil du si noe om det, Karen? Well, lifestyle and behavioral changes are going to be important, but they have to be seen in the context of
changes in rules, regulations, structures, and things. So, so we recognize that people can make a difference, but it's also part of larger systems change. Og fra arbeidsgruppe 1 så hadde vi da noen idealiserte scenarier som vi startet med i IPCC-arbeidet. Her ser vi et scenario som går mot stabilisering, som relevant for 2-gradersmålet. Den nederste kurven her oppe. Og så har vi en mer sånn business as usual, hvor det ikke settes inn ytterligere tiltak for å redusere utslipp enn det vi har i dag. Og da går vi mot to forskjellige verdener. En med høy temperaturøkning og en med lav. Og her ser vi også havnivået som etter hvert nærmer seg 80 cm. Og arbeidsgruppe 1 så hvordan ser disse verdenene ut. Og her ser vi til venstre en klode i det lave scenariet og en klode i det høye scenariet. Og vi ser jo med en gang at det her er mye mer oppvarming. Og dette er mye tøffere å tilpasse seg. This raises the point that Dr. Pachauri makes again and again, is that the choices that we make will actually matter to create these different outcomes. And I think that's one of the significant messages from the synthesis report. Ja, at vi har et valg. Og det arbeidsgruppe 3 også viser veldig klart, er at det er mange veier for å holde seg under 2-gradersmålet, eller 2-graderstaket. Og det felles for disse veiene er at utslippene må gå mot 0 til slutt. Og at det er store utfordringer, som jeg sa. Og arbeidsgruppe 3 kom altså i tillegg til de scenariene som vi hadde fra arbeidsgruppe 1, med en familie av scenarier. Og disse scenariene her er da relevante for 2- og 3-graders stabilisering. Og nå skal vi se en vanskelig tabell, som jeg vil bare gjøre dere oppmerksom på, og vi skal ikke gå i detaljene her sånn. Men den er veldig nyttig og inneholder veldig mye informasjon. Vi ser til venstre der navnet på disse scenariofamiliene som jeg nevnte. De har fått navn etter hvilket konsentrasjonsnivå av CO2 eller CO2-ekvivalente nivåer som de stabiliserer. Ja, men det er navnene. Og så ytterst her så ser vi ulike stabiliseringsnivå, 1,5, 2 og så videre. Og sannsynligheten for å holde seg under dette likely er mer enn 66%. Så husk på det, de nivåene og sannsynligheten for det. Og så en tredje ting, hvor mye må utslippene kuttes midt i århundret og ved slutten av århundret. Og vi ser at noen tall der er større enn 100 med et minusforhold, altså negative utslipp. So what you're trying to say from this table is that no matter what our targets, we're going to have to be reducing CO2 emissions in the future. And sometimes negatively, because it's more than 100%. Og hvis vi nå ser hva betyr dette her med å somle. Her har vi en sky av scenarier fra arbeidsgruppe 2, fra 3, som viser hva som skal til av utslippsreduksjoner. Her ser dere raten, eller hvordan vi har hatt utslippsvekst. Det var den der jeg viste, 2,2, og dette er utslippsvekst gjennom forrige århundre. Hvis vi skal ned mot 2 grader, og følger disse banene her, så må vi rundt 3% reduksjon per år. Og det er ganske tøft. Det er tøft nok, for å si det sånn. Og vi ser også at lavkarbonenergi må hoppe opp med 90% fra 2030 til 2050. Det er tøft. Det er tøft. Hvis vi somler og følger den øvre skyen der, og innenfor der ligger Cancún-erklæringene. Dette er sommel. Da ser vi altså at utslippsreduksjonen må gå fra 3% per år til 6% per år. Og det er veldig, veldig sterk medisin, og jeg vet ikke om verden noen gang har sett slike endringer. Så dette viser alvoret i situasjonen ved å somle. Man ser også at da får vi et større byks på å avkarbonisere energisystemet. 240% byks i det. Okay, Jan, we have about 4 more minutes left, so let's talk about what the implications are for sustainable development. We know that climate change is a threat to equitable and sustainable development, but we also know that strategies and actions can be pursued now that will move towards what we call climate resilient pathways for development. And we know that at the same time, these actions can help us improve livelihoods, social and economic well-being, and make for more effective environmental management. So there is a lot that we can do. Men vi har et lite tidsvindu, og det vinduet blir stadig mindre. Her ser dere karbonbudsjettet, hvor mye vi kan unne oss. Det er karbonkaka som vi hadde. Så mye har vi spist av kaka. Dette har vi igjen. Dette har vi hørt fra arbeidsgruppe 1 tidligere. Det som også synteserapporten gjør, er å sette dette her i sammenheng med hvor mye ressurser vi har i bakken. Og her står det helt klart at vi har ca. 4 til 7 ganger så mye ressurser liggende i bakken som det vi har igjen å gå på. Og det er en viktig melding til beslutningstakerne.
Så det en syntese, og så har vi et synteseelement til, et godt produkt av synteserapporten. Last graph, promise. Ja, og dette regner jeg med blir en litt kjent graf. Og den begynner med et viktig arbeid fra arbeidsgruppe 2. Karen, vil du fortelle om disse glødende stolpene? Yeah, I'll tell you quickly that these are the 5 reasons for concern which aggregate why we should be worried about climate change. And we look at how the additional risks of risks to unique and threatened systems, risks of extreme weather events, risk of the distribution of impacts being uneven, global aggregate impacts, and large-scale singular events, how they change as the temperature change, going from undetectable to very high, and they're very much linked to the degree of temperature increases. Så hvis vi for eksempel ser på 2-gradersmålet her sånn, så kan vi plotte det der, og så kan vi da knytte dette her til det som kom fra arbeidsgruppe 1 og etter hvert fra arbeidsgruppe 3, karbonbudsjettet, som viser en cirka lineær sammenheng med akkumulert CO2-utslipp og grad av oppvarming. Og innenfor her ser vi disse scenariofamiliene som jeg snakket om i sted, som har fått navn etter konsentrasjonsnivå. Og da kan man altså se hvor mye ut fra et risikonivå som man kan akseptere, hvor mye karbon vi har å gå på. Og da ser vi at vi har så mye CO2 igjen, som konsistent med det nivået der. Og hvis vi antar lav klimafølsomhet, da har vi mindre karbon igjen. Og hvis vi tror det høyere klimafølsomhet, så, nå sa jeg feil, lavere klimafølsomhet, da har vi mer karbon å gå på, og høy klimafølsomhet, så har vi mindre karbon å gå på. I hvert fall det spillerommet hvis vi tar hensyn til usikkerheten i klimafølsomhet. Men hva betyr dette her for utslippsreduksjonene de neste 10 årene? Jo, det kan vi relatere da til hva som skal til akutt i 2050. Hvis vi nå tar et snapshot i 2050, så ser vi altså hvordan vi må oppføre oss da. Vi må kutte mellom 50%, eller vi kan tillate oss en liten økning, men da får vi det mye tøffere etterpå, som jeg sa i sted, og det blir mye dyrere, og sannsynligheten for å klare 2 grader lavere. Vi kan se på dette her for disse andre klimafølsomhetene også, men nå begynner tiden å gå. Yeah, no, the patchy meter says that we are 91% up of time and only halfway through what we need to say, so we will have to leave Patchy something to say. But I just want to say, I think we should just say some take-home messages from the synthesis report. Og det at den menneskeskapte påvirkningen helt klart. Det helt sikkert at vi nå forstyrrer klimasystemet. And we also know that observed impacts are visible over the world. Og jo mer vi utsetter tiltak, jo større risikoen for irreversible endringer også, og dyrere blir det. And finally, we know that we have the options to limit climate change and build a more prosperous and sustainable future, and that it really is a choice. Og denne rapporten her sånn, det altså et kart til beslutningstakerne som de kan ta med til Paris via Lima. Og hva tenker du om veien videre, Karen? Well, I think that there's 4 main things that we get out of this. The first is that time matters. The second is that adaptation and mitigation are both necessary, but adaptation is going to depend on mitigation. What would you say? Og jeg vil også legge vekt på at vi har et felles problem. Det et samarbeidsproblem. Sånn at det et felles gode vi må ta vare på, og dette stiller veldig sterke krav til internasjonalt samarbeid. Og i vurdering av situasjonen, hva som viktig, hvor mye det haster, hvor mye vi skal gjøre, så det mange etiske vurderinger, og det var et av de nye elementene i denne rapporten. Og det mange verdivalg som ligger til grunn. Og det bringer oss til et viktig poeng. Et veldig viktig prinsipp for IPCC at det skal være policy relevant, but not policy prescriptive. Vi skal være policy neutral. And we're reminded all the time that the IPCC does not give recommendations, and that's very important. But still, we can't help ourselves. Så det en anbefaling vi vil gi dere, og det les rapporten. Right. So, thanks.